Da ønsker jeg hjertelig velkommen til dette andre webinaret i den serien som Universitetet i Oslo, VFIX, og OsloMet gjør for Oslo kommune. Også denne gangen har vi åpnet opp påmeldingen for alle som interessert i dette tema, og det det selvfølgelig mange som på en sånn dag som dette. I dag har vi med oss tre deltakere, og hovedinnlegget det Thomas Hyland Eriksens måler. Han skal snakke om grenser for mangfold, for på den ene siden så skal jo skolen formidle og representere fellesverdier. På den andre siden så skal den respektere, anerkjenne og oppmuntre til mangfold. I praksis så medfører jo dette at det noen motstridende premisser som ikke nødvendigvis så enkle å løse. Han skal få lov å få ordet først i cirka 25 minutter, og deretter så skal vi høre fra Hanna Kristina Beinstock. Hun vil presentere hvordan de jobber med identitet og kulturelt mangfold gjennom en felles turdag i uka. Hun lærer ved Hasle skole, utdannet adjunkt og med opprykk, og har jobbet med særskilt norskopplæring blant elever på mellomtrinnet i flere år. Hun også lærerspesialist i norsk som andrespråk. Og den siste vi skal høre Kathleen Hammervold Gunnarsen. Hun vil dele erfaringer fra sitt arbeid med minoritetsspråklige elever med kort botid i Norge. Hun rådgiver ved Ullern videregående skole og har også jobbet ved Nesbru videregående skole. Mangfold i Norge dreier seg om mangfoldet sett fra majoritetens ståsted. Det litt sånn mangfoldet sett fra Ullevål Hageby, noe jeg ofte har blitt beskyldt for selv, og jeg tar det til meg, men jeg tror vi trenger mange stemmer her for å få et fullstendig bilde. Og disse stemmene begynner nå å komme, ikke minst i den nye skjønnlitteraturen fra Groruddalen, som fryktelig spennende. Så, kulturforståelse og kulturell kompleksitet. Det er ingen enkel oppgave å snakke om kulturforståelse. Men la meg si en ting først. Jeg skal gå gjennom fire fallgruver, og skal jeg si noen flere ting, og deretter litt om grensene for mangfold. Hvilke grenser som rent faktisk eksisterer i Norge, og som kanskje må eksistere for mangfold. Kulturforståelse, altså vi må si det på den måten, at nå det et så stort mangfold av språklige og andre minoriteter, ikke minst i Oslo, men også andre steder i Norge, at man kommer egentlig ingen vei med å lære seg veldig mye om en eller to kulturelle verdener. Sånn at vi svarer slik i en fjern fortid, da, at den største minoriteten var av pakistansk opprinnelse, så vil man komme et stykke på vei med å lære en del om Pakistan. Det fint å lære om Pakistan, men det vi trenger altså generiske, generelle ferdigheter som gjør oss i stand til å håndtere mangfoldighet. Og jeg må få lov å si en ting til, og jeg kommer til å si det en gang til på en litt annen måte, og det at kulturelt mangfold handler ikke bare, som sagt, om etnisk og religiøst mangfold. Da vi hadde dette forskningsprogrammet som het KULKOM, kulturell kompleksitet i det nye Norge, vi endte med at det ble nye Norge, det ikke det gamle Norge, vi ikke historikere, så vi også på mangfold blant etnisk norske. Altså blant annet et veldig spennende prosjekt, en mastergrad, som ble skrevet fra en liten øy i Rogaland, hvor de var konservative kristne. Men så måtte jo ungdommene inn til Stavanger da, for å gå på videregående skole, og det førte jo til kvaler og bekymringer på denne øya, fordi man visste at nå skulle de til syndens pøl. Så det kulturelle mangfoldet, jeg har vært der hele tiden, jeg har bare kalt det andre ting. Jeg har kalt det sånne ting som indremisjon og bygdekultur og nordlendinger og sørlendinger og bergensere. Men det er et kulturelt mangfold som vi har levd med veldig lenge. Men la meg komme til første fallgruve. Første fallgruve essensialisme. Den er veldig nærliggende. Altså tanken om at kulturer lukkede størrelser, og at kommer du fra en kulturell bakgrunn, så det sånn og slik. Altså din kulturelle bakgrunn forteller deg noe om det, hvem du er. Jeg mener, vi pleier jo ikke å anta det med hensyn til majoriteten, så hvorfor skulle vi gjøre det med hensyn til minoriteter? Likevel foregår det veldig ofte at folk blir, så å si, også på vennlige måter, de blir essensialisert. Ja, du som same, du kan jo fortelle oss litt om joik. Nei, jeg har bare hørt på rock hele mitt liv, ikke sant? Det essensialisme. Og tanken om at kulturene statiske,
at det ikke forandrer seg. Selvfølgelig det å være pakistaner i Oslo, hvis man har bodd i Oslo mesteparten av sin tid, noe helt annet enn å være pakistaner, for eksempel i Halle, den tyske byen hvor jeg befinner meg nå. Fordi man kommer i kontakt med og blir formet av relasjoner til en annen virkelighet. Så de norske pakistanerne, de jeg møter i hvert fall, de jeg møter i Pakistan, veldig norske, altså, veldig sosialdemokratiske. Ja. Helt annerledes enn de pakistanerne du vil møte i London. Og den andre er usynliggjøring, og det er det motsatte. Essensialismen, det er det at du bare får lov å være somalier. Hvis foreldrene kommer fra Somalia, ja, du som er somalier. Og det er så fint å være somalier, men kan ikke du fortelle oss litt om det, den liksom holdningen da. Men det motsatte er usynliggjøring, at man later som det ikke har noen betydning. Alle er like. Alle nedstammer fra vikinger og synes at Henrik Wergeland og Bjørnstjerne Bjørnson er de største poetene som noensinne har levd. Nei, det er ikke nødvendigvis riktig det heller. Så å finne balansen der, mellom fallgruve 1 og fallgruve 2, slik at man ikke faller ned i noen av de grøftene, det er krevende. Altså usynliggjøring, du later som om kulturell bakgrunn og bagasje ikke har noe å si, og dermed føler folk ofte at de ikke blir sett. Veldig mye av den postkoloniale reaksjonen mot for eksempel universitetspensum dreier seg om dette. At de blir gjort til offre og usynlige. Og den andre, altså at de kommer alt for mye i forgrunnen som representanter for majoritet og ikke får lov til å være bare individer når det passer. Det er en vanskelig balansegang, men den er nødvendig. Så, liten pustepause før neste fallgruve. Betydningen av kjønn, alder og klasse har jeg skrevet her. Vel, veldig lenge var det jo slik at de politiske skillelinjene i verden og i Norge dreide seg om klasse. Det var klasseforskjellene som styrte politikken. Man hadde høyre side og venstre side. Altså nå bruker man de ordene fremdeles, men det er litt uklart hva det betyr. Så var det noen av mine lærere da jeg studerte for 40 år siden som sa at jo da, det er riktig det. Vi har jo liksom kapitalisten, og så har vi borgerskapet og småborgerskapet, arbeiderklassen og filmproletariatet. Det er jo de viktigste samfunnsklassene, men i tillegg så finnes det et skille til som går tvers gjennom alle disse klassene, nemlig kjønn. Så er man kvinne, så har man noe felles med alle kvinner, uavhengig av klasse. Det er det som kalles interseksjonalitet, ikke sant? Altså det har ingenting å gjøre med seksjon, som man hadde i gamle dager i stua, men det har å gjøre med intersekt, altså at ting krysser hverandre. De ulike kriteriene for tilhørighet krysser hverandre. Og nå begynner jeg å nærme meg en beskrivelse av det jeg kaller hypermangfold. Altså hvor vi er grunnleggende like og forskjellige, og man kan ikke slutte fra en etnisk identitet til hvordan folk er. Noen er sekulære, noen er veldig religiøse, noen har bodd i Norge hele sitt liv, noen har journalistforeldre, noen kom i går. De ser makne ut og har omtrent de samme navnene, men de er ikke nødvendigvis de samme. Men fra klasse så har det skjedd en forskyvning mot at det er identitet som kan komme til forgrunnen for politikk. Det kan man være for eller mot, men det er noe som helt åpenbart har skjedd. Fra India til Ungarn så er det den kollektive identiteten som styrer veldig mye av politikken. Og det har ført til blant annet at spørsmålet om integrasjon, eller integrering som man ofte kaller det, er kommet i forgrunnen i politikken i mye større grad enn sosial utjevning i en del år. Og noe av det som er litt snodig der er jo at man snakker om integrering eller integrasjon, som vi ville si i min verden da. Så er det egentlig bare en type mennesker som kan integreres, og det er de som tilhører en etnisk minoritet. Så alle vi andre slipper unna, vi trenger ikke å bli integrert. Og dette mener jeg helt alvorlig. Det er veldig mange etnisk norske som trenger å bli integrert. Hvis vi tenker på terroristen 22. juli, tenk om han hadde blitt integrert, så ville vi ha sluppet all den, hele denne tragedien. Eller folk som da ja, da er jeg kanskje litt slem, men altså, her i Tyskland er det sånn at bare jeg går ut av kontoret, så er jeg folk som nekter å la seg vaksinere og gå med munnbind. Det hadde ikke vært en idé å integrere dem av hensyn til oss andre. Og dette mener jeg også helt alvorlig. Det er veldig mange folk som er dårlig integrert, som ikke er i folkeskikk, som ikke vet hvordan de skal oppføre seg, og som bidrar til en desintegrasjon i samfunnet. Men det er ikke opplagt at de fleste av dem tilhører en minoritet, tvert imot. Og på samme måte er det jo sånn, dette er en fotnote, ok, men siden jeg har skrevet opp, kan jeg nevne det, at ordet likestilling, det handler også bare om liksom likestilling mellom to typer mennesker, da. Altså, hvorfor kan ikke arbeidere og borgere bli likestilt? Eller nordlendinger og sørlendinger? Vil ikke være greit at byfolk og bygdefolk blir likestilt, så ville Senterpartiet ha mindre å klage over? Nei da, det er bare kjønn, det er bare menn og kvinner som kan være likestilt. Ingen andre kan være likestilt. Så la oss tenke litt på hvordan vi bruker disse ordene,
og da vil vi også slippe unna en del av fallgruvene. Både den fallgruven som består i, altså, i å sensualisere, overdrive kulturell forskjellighet og være overdrevent ærbødig i møte med kulturell annerledeshet, og den som dreier seg om å se totalt bort fra det. Din bakgrunn har ingenting å si, her er vi bare nøytrale individer, og den verden finnes jo ikke. Så fallgruven nummer tre. Det er det som psykologene Amos Tversky og Daniel Kahneman kalte confirmation bias, som det står ganske mye om i Daniel Kahnemans fantastiske bok Tenke fort og langsomt, Thinking Fast and Slow, som er en slags essaysamling om hans lange forskerliv i helt i forkant av psykologisk forskning. Kjempespennende. Og confirmation bias, det er noe vi alle blir rammet av. Og vi blir kanskje litt mindre rammet av når vi blir oppmerksom på det. Og det er nemlig det at vi bare tilegner oss informasjon som bekrefter det vi trodde på forhånd. Og dermed så styrkes jo en måte fordommen, gruppetenkningen, ikke sant? Inndelingen av verden i ulike kategorier av mennesker, den styrkes hele tiden. Og den er skummel, og skolens oppgave er blant annet å motvirke dette. Og dette vet jeg at Kathleen og Hanna vil komme inn på forskjellige måter etterpå, men hvordan skolens oppgave er å legge til rette for et harmonisk og konstruktivt og dialogbasert uenighetsfellesskap. At hvor vi er ikke bare døde fisk som flyter med strømmen, noen av oss. Uansett hvilken verden vi kommer fra, så kan vi møtes. Men da må vi kvitte oss med confirmation bias, vi må tåle å ta inn informasjon som forteller oss noe nytt, som ikke bekrefter det vi trodde på forhånd. Og jeg har skrevet under her, og det er også det er et stikkord i denne sammenhengen, og særlig for de av oss som da tilhører den etiske dominerende gruppen i dette landet, ja, ikke dette landet, da, men i det landet som dere er i Norge, nemlig hjemmeblindhet. Et svært utmerket ord, som jeg tror ble innført av min kollega Marianne Gullestad. Jeg trodde det var et generelt begrep i antropologi, så da jeg skulle skrive lærebok på engelsk, da, så skrev jeg homeblindness. Og jeg hadde brukt det ordet et par ganger før i noen artikler. Og så gjorde jeg et Google-søk da, for å bare sjekke liksom hvem som har brukt det før, hvem jeg kunne oppgi som kilde. Så fikk jeg to kilder, og det var Marianne Gullestad og meg. Så det er et ord som vi har funnet opp. Og hjemmeblindhet, eller hun da, og som jeg har overtatt. Hjemmeblindhet, det dreier seg om det at man ikke ser hvor rar man er selv. Fordi vi er jo bare naturlige, det er de andre som har kultur. Vi er jo helt normale. Så og vi har masse gode antropologiske studier av dette, både fra skolen og andre steder. Jeg har lyst til å nevne en morsom studie veldig raskt. Det var nemlig en dame som skrev en masteroppgave om et matlagingskurs for minoritetskvinner. Ok, det er jo skole, en type skole, ikke sant? Matlagingskurs. Og da tok de norske lærere det som en selvfølge at når man lager mat, så skal den være sunn. Ok, og man skal bli tynn av den. Fordi tynnhet regnes som et kulturelt ideal i vår type samfunn. Og du skal være tynn hele livet, ikke sant? Du skal ikke bare være tynn til du liksom er ferdig med barnefødselene, men du skal være tynn bestandig. Og de fikk høre da, disse kvinnene, som noen av dem var relativt nyankomne fra land som het sånne ting som Irak og Afghanistan, de fikk høre at nei, du må ikke bruke så mye fett, ikke så mye olje, og ikke så mye salt, ikke så mye sukker. Og de skjønte jo ikke poenget med det, fordi tynnhet var ikke noe å strebe etter der de kom fra. Det var ikke noen mål. Tynnhet var rett og slett ikke et mål. Og det tror jeg var vanskelig for disse norske damene som drev dette kurset å skjønne, at det å skulle være tynn, at det er et kulturelt ideal, at det ikke er naturlig, men at det er veldig kulturelt. Jeg kunne ha pushet på dem bøker om hvordan tynnheten ble et kulturelt ideal, for det skjedde ganske nylig. Det er ikke så lenge siden det, at man skulle være godt i stand, og så skulle man være tynn. Og så begynte folk å trene. Og det er heller ikke så lenge siden. I 1970 var det sånn at de stedene hvor de drev med vektløfting og liksom trente opp musklene og sånt, det var lurvete steder i bakgårder hvor det var sånne sjøfolk med rullingsene i munnviken og store tatueringer. Og det er ikke veldig lenge siden, og det luktet svett og urin når man kom inn i garderoben. Så for all del, ikke glem det. Hjemmeblindheten, prøv å se det selv litt utenfra. Av og til skal man ha et blikk fra Tobrandrøyene, Stillehavet eller Amazonasjonen for å se hvem vi er. Det betyr ikke at det er noe gærent med oss, bare at vi er akkurat like kulturelle som alle andre. Og det er viktig å ha den refleksjonen inni seg når man skal møtes. Så det er de motstridende kravene jeg snakker om. Men de motstridende kravene som Øystein også er inne på, og de har vært stede i skolen og i samfunnet i mange år.
allerede på 1990-tallet, da det var Gudmund Hernes, som var for den gangen for det kirkeundervisningsminister, tror jeg, i hvert fall undervisningsminister, jeg lurer på om han ikke var kirke også, så var det om det da, at det norske samfunnet basert på bygget på kristne og humanistiske verdier, men det også et flerkulturelt samfunn basert på toleranse, stod det. Jaha, ja vel, nei. Ok, hvordan gjør vi dette? Fortell oss hvordan vi gjør dette nå, Gudmund. Han hadde nok noen ideer om det, og det var vakkert sagt, men vi ser jo at det er en grunnleggende motsigelse. Hvordan kan man både være kristenhumanistisk og flerkulturell? Det er en slags gordisk knute her, og det korte svaret er at vi må alle få lov å være det vi er, altså i den forstand at vi enten er kristne eller hinduer eller ateister eller tilhører en New Age-sekt eller muslimer, så må vi få lov å være det vi er, men at vi også må møtes, og spørsmålet er hvor mye vi må ha felles, og det er der vi kommer, der, når vi kommer til grensene for mangfold. Jeg har bare 6 minutter igjen, så jeg skal komme dit raskt. Grensene for mangfold, altså hvor stort mangfold kan man ha før man ikke lenger har et samfunn? Det liberale paradox består i at liberalismen går ut på at alle skal få lov å velge sin egen vei, men liberalismen har jo en innbygget ideologi hvor den sier at valg er en bra ting. Og hva man kommer fra en bakgrunn hvor vi ikke har så mye rettigheter, men vi har stadig desto flere plikter. Tenk om vi har en personforståelse som er basert på plikt og ikke rettighet. Da får vi problemer med liberalismen. Jeg velger tvang. Jeg vil bli tvunget. Og jeg vil oppfylle mine plikter overfor Gud og min familie og for tradisjonen. Og denne frihetsbegjærelsen er ekstremt egoistisk og kortsiktig og korttenkt, og så videre. Et dilemma, et paradoks. Alt dette her må vi rydde opp i, og skolen er det beste stedet å gjøre det. Så mitt alternativ, det er å tenke kosmopolitisk. Nå har jeg allerede sagt litt om hva hypermangfold er. Altså hypermangfold er et mangfold som går utover etnisk og kulturelt mangfold, og som også går utover det at det er stor variasjon innad i hver såkalte etniske kategori. Kan ikke snakke om at det er et pakistansk miljø i Norge, har jeg hørt på maken, som tilhører Abid Raja det samme pakistanske miljøet som Hadia Tajik. Nei, de gjør ikke det, de er jo hvert sitt parti. Og de tilhører jo begge da den øverste eliten i samfunnet for øvrig. Og det er kanskje det de først og fremst gjør. Men det er ikke bare det, men det er hypermangfoldet, det går også ned i kjønnsidentitet, det går i andre måter å tenke om hvem vi er på. Tenk bare på den debatten vi har hatt de siste årene om kjønn. Altså homofile rettigheter, som er et problem, ikke sant, i mange etniske, kulturelt blandede klasser. Det var ikke et tema på 1970-tallet da jeg gikk på skolen, for da var det ingen som var åpne homofile. Ja, det var kanskje en og annen, men det var ikke noen vi visste om. Vi hadde hørt om dem. Og det er ikke mer enn 40 år siden at politikeren Wenche Lowzow gikk ut som homofil, som lesbisk, og det førte til sjokkbølger, ikke sant, innad i partiet og i norsk offentlighet generelt. Og de av oss som var gamle nok til å få det med oss, vi husker fremdeles hvor omstridt det var. Så det kom ikke her å si at homofili og respekt for homofili og likestilling er noe vi alltid har drevet med i Norge. Det er ikke det, det er begge deler, det er ganske nytt. Og det kan også være en vei å gå her. Og debattene vi har hatt om kjønn, i senere tid, ikke bare om dette, men også om grensene mellom kjønn. Finnes det nå to kjønn i verden, menn og kvinner, eller kan vi tenke oss flere kategorier hvor ikke alle føler seg like tilpass i disse kategoriene? Ok, så da må vi tenke litt på dette begrepet om uenighetsfellesskap. Altså, for å kunne være uenig, må man ha måter å være uenig på. Og det finnes ulike måter å være uenig på. Husk på det at der hvor språket slutter, der begynner egentlig vold og taushet. Når vi ikke lenger har et språk for å snakke om våre ulikheter, våre forskjeller, og våre likheter, og vårt fellesskap og våre konflikter, når vi ikke lenger har et språk for å snakke om det, så har vi, der stopper samfunnet, der stopper demokratiet, der stopper fellesskapet, og det er der veldig ofte volden begynner. Gjensidig læring har jeg skrevet her, og da vil jeg bare nevne, siden jeg ser at jeg har 4 minutter igjen, ok, 3 minutter igjen, at noe som er et fint tema å ta opp i skoleklasser, i hvert fall de som er litt eldre, fra ungdomsskole oppover, det er vestens sykleri og østens intoleranse. Og så se hvordan det går. Altså, at man ikke tåler at folk har annen kultur enn selv, har ikke hørt på maken eller annen religion. Det går jo ikke an. Det kan ikke være intolerant overfor det. Det må jo være lov å skifte religion. Det vil være vårt syn på Østens intoleranse. Vestens sykleri, der den, dere snakker om menneskeheter, men se på hva dere tillater Israel å gjøre på Vestbredden.
Det jo også et fint sted å begynne fra for å få til et enhetsfellesskap, så kan man se om man får til en diskusjon rundt sånne ting, kompliserte temaer, som ikke fører til at folk får lyst til å slå huden i magen på hverandre. Det kosmopolitiske, som jeg kaller kosmopolitiske alternativet, det handler ikke om likhet, det handler ikke om enighet, men det handler om en erkjennelse av at vi er forskjellige på en del områder, men den gode nyheten er at selv om vi er forskjellige, kan vi forstå hverandre. Det er ikke så vanskelig å forstå hverandre, og da kan vi få et uenighetsfellesskap. Men det at vi forstår hverandre, det gir ingen garanti for konsensus. Altså det at du skjønner hva jeg mener, at jeg er tilgjengelig av sånn og slik, og mener at disse verdiene er bedre enn andre verdier, det er ingen garanti for at jeg vil få deg over på min side. Men da har jeg i hvert fall prøvd. Men jeg kan ikke regne med det, og du kan heller ikke regne med det. Verdirelativisme er den fjerde fallgruven. Altså det at alt er like bra, fordi det tilhører, kommer fra en annen kultur, og det er selvfølgelig livsfarlig. Det må vi unngå. Verdirelativisme må unngå. Og derfor vil jeg avslutte med å stille spørsmål, dette spørsmålet. Vi må ha et felles verdigrunnlag. Hvis ikke, har vi ikke et grunnlag å være uenige på. Og da har vi tapt. For å kunne være uenig, må man først være enig om en del ting. Og hvor tykt må dette felles verdigrunnlaget være? Det må kanskje ikke være så tykt at alle synes at det er fint å gå på ski. Altså, Norge er jo som kjent ikke en kulturnasjon, men en skinasjon. Det er ikke sikkert at man må gå på ski for å være norsk, selv om det hjelper. Det gjør det. Man blir veldig norsk av å gå på ski. Dette har jeg sagt til mange minoritetsungdommer jeg kjenner. Herregud, dere må jo gå ut i marka og få fjellstøvler om sommeren og på ski om vinteren. Da forsvinner både hudfarge og utenlandsaksang og religion. Men det er ikke sikkert at det er nødvendig. Kanskje det er andre ting. Og jeg vil da nevne tre ting som er avgjørende. Jeg tror at når disse tre er på plass, så er mye gjort. Og det ene er språk. Lær språk så godt som mulig. Det er veldig vanskelig å bli totalt ekskludert hvis man snakker språket perfekt. Og dette er det mange svarte og brune nordmenn som har opplevd. Ikke sant? De kommer og åpner i munnen, og så snakker de helt norsk på samme måte som like bra som meg, og bedre enn mange politikere. Mer grammatikalsk korrekt enn mange politikere. Jeg måtte bare sjekke om jeg hadde fått en melding om at jeg bare hadde 1,5 minutt igjen, men det hadde jeg ikke, men jeg har bare 1,5 minutt igjen. Så det er viktig å lære språket godt. Det andre er tillit. Jeg står det med tredje, men jeg kaller det andre. Altså tillit til hverandre. Jeg stoler på andre mennesker, jeg stoler på deg, du stoler på meg, selv om vi ikke er i slekt, og selv om våre forfedre kom fra helt forskjellige steder i verden, så stoler vi på hverandre. Kjempeviktig. Og tillit til et hva? Tillit til et hvem? Jeg stoler på deg. Tillit til et hva? Jeg stoler på NAV og staten og politikerne og byråkrati og skattevesen og politi. Og skolevesen og helsevesen. De gjør feil. Det er mye konklimunke, det er mye tøv. Men det blir som regel avslørt, og i det store hele kan vi regne at de er på vår side. Og det tredje, og det er kanskje nøkkelbegrepet her, det er personforståelse. Tilhører vi, har vi en personforståelse hvor det er mine friheter og mine rettigheter som står i sentrum, eller en personforståelse hvor det er mine plikter som er viktige, hvor jeg skylder Gud, mine foreldre og så videre. I antologi pleier vi i gamle dager å skille mellom en sosiosentrisk og en egocentrisk personforståelse. Den sosiosentriske, det er fellesskapet som går foran, og jeg er liksom bare en liten dråpe i havet. Det var det gamle sa, ikke sant? Ja, da individet finnes akkurat som en dråpe i havet finnes. Men den har ingen mening uten havet som omslutter. Eller, ikke sant, er det det som er måten å få tenke om hvem jeg er på? Jeg har masse forpliktelser overfor min omgivelse. Eller er det jeg som står i sentrum og mine prosjekter og... Og hvis jeg vil skille meg, så må jeg gjøre det, for jeg må jo også realisere meg selv, og må ikke tenke på barna, fordi de klarer seg sikkert. Altså, ikke sant, skjønner? To ganske forskjellige måter å tenke om hva et godt menneske er, og hva en person er. Og jeg tror ganske mange av de flerkulturelle dilemmaene som vi opplever i Norge, kan bunne i en personforståelse. Og innad i hver minoritetsgruppe er det også ulike personforståelser, og det er der veldig mange av gnistningene går. Ikke sant? Veldig mange av friksjonene innad de minoritetsgrupper dreier seg om ulike personforståelser. Plikter versus rettigheter, frihet versus trygghet, individ versus fellesskap. Så der må vi sette inn et støt. Og da er det noe slik en gang at Norge, altså hvis jeg skulle skrive en sånn læreplan, da, så kan jeg si at Norge er basert på en individualistisk personforståelse. Det finnes unntak, og det finnes mye annet, men i all hovedsak så er dette et samfunn hvor individet er hellig. Like it or not. Ok, da avslutter jeg denne omgang, så kan vi kanskje komme tilbake med et lite uenighetsfellesskap etter at vi har hørt på Hanna og Kathleen. Så takk for at du hørte.
Vi startet jo med en fottur gjennom Oslo sentrum med fokus på valget i september. Flerkulturell friluftsfest er det nok flere som har hørt om. Veldig viktig det også i oppstarten av året at de da får kunnskap, interesse og begeistring for friluftsliv. Her ser vi jo eksempel med fisking, men kanopadling og hinderløype og annet er det som vi fikk oppleve da. På Astrup Fearnley-museet så var det da fokus på kunstneristiske uttrykk for identitet, og det ser vi engasjementet blant elevene her, så utrolig flott å se mangfoldet der også. Videre så har vi vært på en tur i en omvisning i en gammel bygård i regi av Interkulturelt museum, hvor vi så en arbeiderleilighet fra cirka litt over 100 år tilbake på Tøyen, som er leid av en svensk familie, og da snakket elevene blant annet om assosiasjoner til det å være ny i Norge, hvordan det er kanskje å være tilflyttet da som arbeidsinnvandrere, men også da å kunne snakke med hverandre om assosiasjoner fra hjemlandet, men også da i Norge. Vi var på popsenteret og lagde vår egen rap som vi øvde inn og spilte inn, og da ser vi også at vi lagde et albumcover, hvor elevene kunne uttrykke seg på sin beste måte, eller uttrykke sin identitet da, ved å kle seg ut. Så har vi også vært på tur til Deichmanske bibliotek på Tøyen. Der har de en kjempefin filial med bøker for minoritetsspråklige, eller i ulike morsmål, da, eller ulike språk. Så da snakker de sammen om bøkene og erfaringer de har hjemmefra, men også her. Så ja, vi har videre vært på Naturhistoriske museum, og der kunne elevene fortelle litt om erfaring fra eget hjemland, og også lære mer om mangfoldet i Norge. På Teknisk museum forrige uke så fikk vi være med på et opplegg der dere ser at elevene jobber med et verdenskart, og at de skulle plassere ulike råvarer ut fra opprinnelsesland, og da igjen så var praten gikk på tvers der i forhold til hva de hadde erfaringer fra eget land. I morgen så er vi så heldig at vi skal på Litteraturhuset og møte forfatter og illustratør Hilde Hodnefjell, og da har vi i dag hatt om ulykke og overtro, og litt hvordan det er ulikt fra land til land, men også hvordan det kan være likt. Vi skal også en tur til Hasle kirke, som vi pleier å ha godt samarbeid med tanke på dette med kristen kulturarv, og lære litt om advent og jul. Så skal vi også, vi har jo det slik at alle elevene har fadder og fadderbarn, men fjerde trinn har jo ikke det, de er midt imellom, så vi er på en måte hverandres fadder og fadderbarn. Så vi skal på en felles tur med dem like før jul. Vi skal også en tur til Historisk museum og lære litt om vikingtiden og mangfoldet i nord, og så kunne jeg fortsatt i all evighet. Her er det bare noen tips. Jeg vet det kanskje er noen som sitter der og har en ny oppstart av alfabetisering og mottak og vet ikke helt hvor man kanskje skal starte. Og her er det i hvert fall noen tips til turer. Og en ting som vi setter veldig stor pris på i tillegg til tur, eller vi vandrer ikke lenger enn ned til skolens hall, da, er å ha en julefrokost hvor vi inviterer de foresatte, hvor de har med seg mat fra hjemlandet. I etterkant av disse turene så sitter vi da sammen alle 24 mottakselevene på 3.–7. trinn i en fellesøkt og formulerer en tekst sammen ved hjelp av elevutsagn i plenum. Og deretter så leser vi jo da teksten sammen, og da alle muligheten til å komme med innspill og legge til ting til hverandres setninger. Og i denne økten da så sitter de da 4 og 4, hvor det er 2 yngre med 2 eldre elever, og dette rullerer vi på fra uke til uke, så det er stadig nye læringspartnere og læringspar. Og her skriver de da i etterkant en av 4 sider som vi ser eksempel på her, hvor de kan velge ut de setningene som de ønsker selv fra denne felles teksten. I tillegg så tegner de da tegninger fra turen, og så får de uttrykt seg på denne måten også. Videre så, dette her er jo en godt begrunnet i LK20, dette med identitet og kulturelt mangfold i den overordnede delen. Men via turdagen og arbeid i for etterkant, så gir vi da elevene historisk og kulturell innsikt og forankring, og legger til rette for at hver elev kan ivareta og utvikle sin identitet.
Vi har som formål å gi elevene innsikt i norsk historie og kultur, sett i lys av elevens identitet og tradisjon fra og arv fra hjemlandet, og på denne måten utvikle hans eller hennes identitet og samtidig skape grobunn for tilhørighet til samfunnet. Disse felles referanserammene er viktige for den enkeltes tilhørighet til samfunnet, og som det står i den overordnede delen, så skaper dette samhold og forankrer den enkeltes identitet i et større fellesskap i en historisk sammenheng. En felles ramme gir og skal gi rom for mangfold, og elevene skal få innsikt i hvordan vi lever sammen med ulike perspektiver, holdninger og livsanskuelser. Og gjennom førstehåndserfaringer får elevene ikke bare de norske ordene som en forlengelse av ordene eller ordet på morsmålet, men også begrepene som ligger bak disse ordene. Og vi har opplevd det samme, men vi har friheten til å uttrykke seg kreativt, muntlig, skriftlig og kunstneristisk på ulike måter i sine egne kulturelle briller, så utvikler elevene en identitet og opplever eller utvikler elevene sin identitet og opplever forhåpentligvis at de blir trygge i språkbrukere. For som vi vet, så gir språk tilhørighet og kulturell bevissthet, og som Thomas nevner, språk er makt og inngangen. Så takk for meg. Du må unmute deg, Øystein. Ja, der kan du se, det skjer nesten en gang hver gang. Jeg skal bare gjenta at jeg takker for Hanna sitt bidrag, og så skal vi da komme inn på en samtale om disse tingene. Hun nevner språk, som var en av de stikkordene som Thomas var inne på i sitt første innlegg. Vi har tenkt nå også å ha med Kathleen, så hvis du slår på kamera og også unmute deg, så slipper du å gjøre den samme tabben som jeg gjør. Og så skal vi få et litt annet perspektiv, fordi at ditt arbeid er jo da særlig knyttet til folk som har ganske kort botid i Norge, og da har man kanskje litt andre utfordringer. Det skal du kort presentere nå. Du har også med deg en slide som du viser om, samtidig som du snakker. Og med det så gir jeg ordet til deg. Tusen takk, Øystein. Jeg har vært så heldig at jeg skal få snakke om en gruppe elever som jeg fikk ha i 3 år. Det var en gruppe på 16 elever som var søkt inn som minoritetsspråklige elever med kort botid i Norge. Og det egentlig betyr i praksis er at de får da særskilt norsk opplæring i tillegg til å kunne ha engelsk over 3 år som de hadde med meg. I denne klassen så var det da 9 ulike nasjonaliteter, og de hadde vært i Norge alt fra 1,5 til 5 år. Jeg hadde aldri hatt en klasse som hadde dette spennende. Så jeg var veldig usikker egentlig på hvordan jeg skulle gå frem. Og sammen med elevene så fant vi veien etter hvert. Men det som jeg har lyst til å trekke frem er at i dette klasserommet så fikk jeg tilført en ny dimensjon i kraft av det å være lærer. For plutselig så ble jeg da en brobygger mellom de fellesverdiene og forventningene og ferdighetene som den norske skolen har til elevene, og samtidig anerkjenne elevene og deres bakgrunn. Det er mange ting som Thomas snakker om, som disse elevene også kjente på. Så det ble veldig viktig for meg å gi disse elevene en stemme i et norskt klasserom. Så noe av det jeg jobbet mye med var å bygge relasjoner. I det første møtet mitt med disse elevene, og da hadde jeg lest om dem, hvor de kom fra og hvor ulik deres skolehistorikk var. Så da satte jeg da elevene i sirkel. Jeg hadde lært meg å si hei på 11 ulike språk. Og jeg tror noe av det som var fint i den tilnærmingen var nettopp noe av det som Thomas trakk frem, så dette med tillit. Det vekket tillit hos de elevene, og som gjorde at i dette klasserommet så ble det skapt et fellesskap hvor nettopp deres historie og den erfaringen som de har med seg i veien til å komme til Norge ble tatt med inn, og som de kunne åpent snakke om.
For å, altså, noe av det som fint med å undervise i engelsk er muligheten for å kunne ta utgangspunkt i kultur. Og mye av det vi brukte tid på var å bruke tid på dette med kontekst. Fordi plutselig når du i et klasserom hvor man ikke har felles referansramme, så må du skape dette med altså, relevans, må komme frem på andre måter. Så jeg ga elevene en oppgave hvor de skulle velge en tradisjon eller høytid fra eget hjemland, og hvor de skulle presentere dette på engelsk. Så ble det tatt som et utgangspunkt for å nettopp kunne trekke inn linjer til andre engelskspråklige land, men også da til Norge. Så jeg husker den første julen som vi hadde sammen, så fant vi en kalender hvor elevene da fikk ansvar for å åpne hver sin luke, hvor da man kunne si god jul på ulike språk, og hvor vi også gjorde research i forkant av hvordan feirer man jul i dette landet, og feirer man jul i det hele tatt. Og mange av disse elevene feiret jo ikke jul, så vi feiret da nyttår sammen når vi møttes igjen i januar, og hvor elevene hadde med seg nasjonale retter fra sitt eget hjemland, og delte gjennom denne lunsjen. Noe av det som er vanskelig i dette klasserommet, er noe av det som Thomas snakket om i stad, dette med ulikhet, og hvor man da blir konfrontert med nettopp dette med motstridende verdier. Vi skulle lese en novelle med da utgangspunkt, den var fra Nord-Irland, men som handlet da om homofili. Og da blir man konfrontert på den måten at man skaper en dialog, og denne dialogen endte opp med at vi også begynte å diskutere dette med å være trans, og hva det innebærer. Men det er også viktig å skape en felles arena for nettopp en sånn dialog, og hvor de ulike synspunktene kan komme frem. Så jeg har lyst til å avslutte med å bare løfte opp dette med, i en sånn kontekst, hvilken rolle er det da skolen får? Og Thomas har allerede påpekt noen av disse tingene som nettopp gjør det vanskelig. Så jeg vil gjerne takke for at jeg fikk lov å si litt om det som jeg har erfart, og at det er noen ting her som vi kan diskutere. Takk for meg. Tusen takk. Og da ønsker jeg egentlig at både Hanna og Thomas, i tillegg til Kathleen som har vært med her, kan kanskje sette på kamera. Og så bare passer vi på at vi mutet når vi ikke sier noe, og at vi unmuter når vi skal si noe. Så sier jeg det også til meg selv, selvfølgelig. Vi har hørt to sånne historier, Thomas, og det er jo Kathleen og Hanna som har gitt oss litt sånn innsikt i hvordan de tar med litt ulike typer elever ut, både på tur for å oppleve noe av det som er norsk kultur. Du snakket om denne arbeiderleiligheten, Hanna, og ikke minst det der å forlate klasserommet og gå sammen, det skaper jo en masse andre situasjoner. Og for din del, Kathleen, så er det jo en rekke ting. Du må finne liksom, hva er det vi har felles. Du sier ikke alle feirer jul, men da måtte vi finne en måte å feire det på etter nyttår og sånne ting. Og da synes jeg det interessant å høre, for en del av våre forberedelser, Thomas, har jo vært knyttet til, liksom, man kan ha disse begrepene knyttet til hypermangfold og denne kulturelle kompleksiteten, men hvordan løser man det? Hvordan arbeider man med det i hverdagen? Jeg vet ikke om du i første gang bare har lyst til å gi din første respons på hva Kathleen og Hanna har fortalt. Jeg synes det var veldig, veldig fint, og det er historier der som vi kan bruke til mye rart. Altså, de peker jo utover seg selv, ikke sant? Og de forteller jo noe om, på mange måter, de forteller noe generelt om skolen, men også noe om den spesielle situasjonen man får når man ikke kan regne med at alle mennesker er like. Og jeg vil da legge vekt på, og det er jo de også enige om, for det vet jeg, vi snakket litt til andre på forhånd, at det er jo slik at det er store variasjoner også i majoritetsbefolkningen hvis man ser etter. Sånn at denne tanken at alle skal gjennom samme kverna og komme ut omtrent like, og at vi har en veldig sånn tydelig, entydig liksom dreiebok, manus for hvordan man skal oppføre seg, hvordan man skal te seg, hvordan man skal kle seg, alt dette her,
den finns ikke lenger uansett, og det har noe å gjøre med den type kompleksitet vi har, hvor minoritetsspørsmål og innvandring kommer på toppen, men kan representere noe litt annerledes. Sånn som det eksempelet til Kathleen, ikke sant, med at man hadde lest en novelle om homofili, som sikkert da ikke var fordømmende, ikke sant, men som problematiserte dette, at det har noe å gjøre med noe sånn coming of age, og at du oppdager hvem du er, og at du ikke er som alle andre, og du har egentlig hatt en mistanke om det lenge, men nå har du fått det bekreftet, og hva skal du gjøre med det? Det er vanskelig når man har en kulturell bakgrunn hvor det er noen veldig entydige måter å være på, ikke sant? Altså farsrollen, ikke sant? Den er definert på en bestemt måte, morsrollen er definert. Altså noe vi heller ikke skal glemme er at mange som er minoritetsbakgrunn i Norge kommer jo fra kulturer hvor det er det vi i antropologi av og til kaller komplementære kjønnsroller. Altså menn og damer kan forskjellige ting, og slik er de skapt, og slik bør det være, for de utfyller hverandre. Og det å late som noe annet, det vil bare føre til krangel og elendighet og kanskje skilsmisse og gå ut for barna og ingen blir lykkelig. Og det er et synspunkt som vi møter også, som er en sånn fin ting å diskutere. Og jeg tror det er viktig, altså vi kommer nok ikke frem til noe enighet, men vi kommer nærmere hverandre, fordi vi får forståelse på hverandres synspunkter. Og det skolen da kan gjøre, hvis vi nå tenker litt kulturimperialistisk, og det tror jeg vi er nødt til å gjøre, for vi representerer tross alt noen verdier i det norske samfunnet, som ikke er det totalt relativistiske, det er at vi kan skape et mulighetsrom, ikke sant? Hvor vi viser at det går an å gjøre ting annerledes, går an å tenke annerledes. Og så reagerer de veldig negativt med en gang, så tenker de seg om, og etter noen år, så vil de kanskje gjøre ting annerledes. Så jeg har tro på det. Altså jeg har tro på dette prosjektet om at noe av det vi gjør i skolen i Norge er å skape selvstendige mennesker som kan ta sine egne valg. Og det gjør man ikke i skolen andre steder i verden nødvendigvis. Man skaper lydige mennesker som gjør som foreldrene og øvrigheten og myndighetene sier. Og det er jo egentlig ikke vi som er ferdig interessert i. Men så her er det noe som har å gjøre med, som jeg sa, så det er frihet versus trygghet. Er det fremtiden? Er det dine prosjekter som definerer hvem du er? Eller er det fortiden? Ikke sant? Altså, er det røttene dine, eller er det føttene dine? Er det impulsene utenfra som gjør at du får noe nytt å tenke på, noen nye ideer og sånt? Eller er det tradisjonene hvor du skal være lojal og gjøre det på nøyaktig på samme måte som dine oldeforeldre? Dette er motsetninger som går tvers gjennom det norske samfunnet også. Ikke sant? Men som får en ytterligere dimensjon når vi har å gjøre med minoriteter. Så som sagt, veldig spennende innlegg begge to, og mye å tenke på, mye å ta med seg videre. Tusen takk, Thomas. Jeg har lyst til å ta med den ballen videre, og også bære med meg den metaforen du bruker med føtter og røtter, for det er jo nettopp føttene dere bruker når dere da skal ut på tur, Hanna. Og når vi da snakker om dette mulighetsrommet som på en måte skolen er, hva tenker du turen i seg selv gir? Og nå tenker jeg ikke nødvendigvis at det der at man er norsk og skal ut på tur, men det der å være sammen mens man går og bruker føttene framfor inne i klasserommet. Er det mulig å si noe om det? Selvfølgelig. Vi har jo, i min klasse alene, så er det jo 12 elever fra 12 forskjellige land. Så det er jo selvfølgelig ulike forutsetninger for alt mulig rart. Ulike erfaringer. Mange er kanskje ikke like mye trent i det å bruke beina, som du sier, da. Så det å komme seg ut og bevege kroppen har jeg jo full tro på. Men så er det også det du sier, at ja, vi har jo læring hele veien. Hva er det vi ser på veien? Hvordan går vi når vi er ute? Hvordan dette med folkeskikk, som også ble nevnt, altså det med integrering og likestilling i forhold til å kunne forstå det som er det sosiale handlingsrommet som man har i Norge da, når man er ute og går. I Oslo sentrum, for eksempel. Noen vet jo ikke hvordan Oslo sentrum ser ut, eller hvordan det er i området rundt her. Mange kommer jo også med kollektivt, har kanskje ikke trent til hvordan være på tur på den måten også, at man tar kollektiv trafikk. Så ikke bare den oppdragende delen, men i tillegg da selvfølgelig så er det jo, som man kanskje har hørt om, NACE-modellen til Øsherk. Det med at man kan få oppleve ting på forskjellige måter, eller den mest grunnleggende måten å få lære ting på, er jo ved førstehåndserfaringer, altså konkretisering. Så du får det ikke mer konkret enn når du da faktisk er i den arbeiderleiligheten, eller når vi er rundt og kjenner og ser og smaker og bruker sansene våre utover det, og kanskje ser ting på en smartboard eller å jobbe med det i klasserommet. Så ja, var det godt nok svar?
Ja, veldig godt. Jeg har faktisk ikke tenkt på det selv, så du gir meg noen briller her, rett og slett, at det der å bevege seg rundt bare i et annet samfunn kontra det norske, så annerledes at man lærer noe rett og slett med å være i det norske samfunnet ved å bruke føttene. Det veldig, veldig interessant. Har du lyst til å bare kommentere det, Thomas? Og så har jeg lyst til å spørre Katrin om et spørsmål etterpå, om du kan få lov til å si det veldig kort. Ja, veldig kort. Altså, jeg tror det kjempeviktig, det som Anna sier, at altså, det var felles erfaringer, og det å gjøre ting sammen, ingenting som det. Ingenting kan måle seg med det. Altså, man kan snakke og snakke og snakke, men hvis man gjør noe sammen, spiller fotball, eller går en tur, eller ser på blomstene, så det annerledes. Hvis noen interessert, så har jeg funnet frem en sånn liten tabell som jeg har laget en gang, hvor jeg setter opp disse to personforståelsene mot hverandre, men jeg skal ikke bruke noe mer tid på det, nå henger den der, så kan dere se på den, som setter opp liksom noen motsetningspar, og poenget at det ikke noe enten eller, vi prøver alle å navigere i dette feltet og finne balansen, men den balansen befinner seg litt ulike steder for forskjellige personer. Og der ligger kimen til både alt fra høyrepopulisme til islamisme og nyliberalisme altså, i denne motsetningen. Ok. Tusen takk, vi bare lar den lista henge der, og nå skal de som ser på antagelig se alle fire bildene, og jeg hentet også Katrin inn igjen, fordi at dette med felles referansepunkt, det ikke så veldig lett. Du sa i en sånn liten bisetning, det jo ikke alle som feirer jul. Og så var jo da Thomas inne på i sin innledning at man må finne et felles verdigrunnlag, og hvor tykt det? Så mitt spørsmål til deg liksom sånn, hvordan skaper du tykkelse i verdigrunnlaget i din gruppe? Og det et vanskelig spørsmål. Fordi jeg kan bare snakke ut fra mine egne erfaringer. Men det som vi gjorde mye var å dele. Fordi at det uavhengig av hva man feirer, om det jul eller om det nevros, som jeg lærte masse om, så det jo det menneskelige der som felles. Hva det som viktig for oss? Jo, det å samle familie, det å dele mat. Så det det menneskelige som kom i fokus. Og dette med at man har noen sånne punkter i løpet av et år som viktigere enn andre. Men man blir veldig konfrontert med denne hjemmeblindheten som Thomas snakket om i stad. Fordi at det noe med at i et vanlig klasserom hvor man har nettopp denne felles referanserammen, så det en del ting som man tar for gitt. Som jeg ble veldig konfrontert med i møte med disse elevene. Så det noe med det der, jeg har lært utrolig mye av å ha de, og det det som viktig her, hva det vi kan på en måte ta ut av dette? For det handler om å møte mennesker, og det gjør man jo i den delen av verden som vi jobber med, holdt jeg på å si. Så det å finne, det noe felles der, og det å snakke om nettopp det som felles, i stedet for å bare fokusere på at sånn gjør vi der, sånn gjør vi der, så det jo et felles, noe felles som binder oss sammen da. Tusen takk, Katrin, og takk igjen for at du på såpass kort varsel har stilt opp og delt noen av dine erfaringer. Det det felles grunnlaget som vi gjerne vil ha med oss, og som kan skape rom for en samtale. Jeg har lyst til å vende tilbake, Thomas, for du trakk fram veldig gode stikkord, og de har fulgt med oss hele denne seminariet, egentlig. Altså denne personforståelsen, om den sosiorettet, eller om den egocentrisk. Språket har vi vært inne på, og tilliten. Kanskje det siste, med tillit. Hvordan skal man få mennesker fra veldig ulike samfunn til å forstå det tillitsbaserte samfunnet vi har i Norge, og som kanskje særlig kom til syne, for eksempel under vaksine, sånn som du kommenterte, der du sitter i Tyskland, og hvor vaksineproblematikken annerledes. Ja. Par minutter skal du få, og så skal vi avslutte også for i dag. Kjempefint, tusen takk. Ja, da kan jeg egentlig oppsummere flere av de temaene vi har vært inne på. Jeg tror Øystein, når vi snakker om tillit, fordi tilliten henger sammen med personforståelse. Altså, stoler jeg bare på de jeg kjenner, eller kan jeg stole på fremmede?
Så det er helt avgjørende. Stoler jeg bare på de jeg vet hvem er, eller ikke? Leste nettopp en memoarbok av en mann fra Kenya, og han sa at det var vanskelig for ham, han var en intellektuell, vanskelig for ham å ikke stemme på en kikuyu når det var presidentvalg, altså en som tilhørte samme etniske gruppe som han, for da visste han at de ville bli forfordelt hvis det var en luo som ble president, for eksempel. Så denne personuavhengige tilliten, den henger sammen med en individualistisk personforståelse, og noen vil også si at den henger sammen med en eller annen form for protestantisk kultur, protestantiske verdier. Så mange av oss har i oss, selv om kanskje vi ikke tror på Gud eller går i kirken, så er vi jo mange på en måte protestanter. Vi er opptatt av pliktetikk, ikke sant? Vi har dårlig samvittighet, og vi mener at folk må være ansvarlige for sine egne handlinger. Og de må få lov til å begå feil, sånn at de kan lære av sine feil. Og der er det et sprengstoff. Så hvordan vi får til den tilliten, jeg tror det er å gi folk erfaringer om at systemet virker for dem. At du kan stole på politiet, for eksempel. Politiet er dine venner. Og få rett og slett erfare med kroppen at det ikke er forskjellsbehandling. Men i virkeligheten er det forskjellsbehandling. Det er jo det som er så sørgelig. At folk som har minoritetsnavn, det skal mer til at de får jobb. Ikke sant? De blir sjeldent innkalt til intervju. Og dette vet en del om. Så vi må nok jobbe på flere planer i samfunnet for å bygge opp den tilliten. At du stoler på at systemet virker ikke bare mot deg, men det kan også virke for meg. Men skolen har også en rolle der. Det at man bygger, som begge lærerne her var inne på, ikke sant? Bygger relasjoner. At man legger vekt på å bygge relasjoner. Sånn at man blir kjent med noen man ikke er i slekt med, og blir venn med dem også, og stoler på dem. Veldig, veldig viktig. Og vi tar det kanskje for gitt, men det har ikke alltid vært sånn her heller. Og det er ikke noe vi kan regne med, at vi kan ikke regne med at det er sånn overalt. Tusen takk, og tusen takk igjen til Kathleen og Hanna for å ha delt historier. Vi synes at dette webinaret på mange måter utfyller noe av det vi hadde forrige gang. Da hørte vi jo nemlig fra skoleledere hvordan de jobbet med disse problematikkene på sine skoler. I dag så har vi både tegnet opp det store perspektivet, og så har vi fått veldig gode praksisfortellinger med hver og en. Og nå er det et viktig stikkord for neste gang, Kjersti, fordi at det er en god stund til neste webinar. Det finner sted faktisk godt ut på nyåret. Og jeg lurer på om du kan si litt mer om hva vi har i vente i det tredje webinaret om denne mangfold og inkludering som vi jobber med sammen med Oslo kommune. Ja, da skal jeg aller først si at jeg deler allerede nå påmeldingslinka i chatten. For det var veldig fint forrige gang, da gjorde vi det, og da så vi at mange meldte seg på med en gang, så slipper man liksom å tenke på det, bare gå inn og meld dere på. Jeg regner selvfølgelig med at dere vil høre mer om dette, og at dere blir med oss da den 14. februar, da Monica Melby-Lervåg fra Institutt for spesialpedagogikk her på UiO vil snakke om interkulturell læring og kompetanse for mangfold i klasserommet. Da vi vil også ha med oss fortellinger fra praksisfeltet, sånn som i dag. Så meld dere på lenken, og så går det fort til februar, tenker jeg vi sier. Ja. Tusen takk, og takk til dere alle som har bidratt i dag. Vi i FIX har også webinarer, så dere kan gå inn på vår hjemmeside. Den kommer også i chatten ganske raskt. Der vil dere finne webinar allerede neste mandag om viktige ting i skolen som har med strukturering av tiden. For det å få til samtaler slik vi nå har snakket om, både om hvordan vi skal løse disse utfordringene, men også mer generelt om store temaer i læreplanen, det har vi altså et webinar om neste mandag til samme tid, klokken 14.30. Og så har vi også en faglig frokost 26. november, det er en fredag. Da kommer faktisk Sten Ludvigsen, som ledet Ludvigsen-utvalget, som ligger som et grunnlag for fagfornyelsen, og skal si hvordan han opplever at fagfornyelsen har fanget opp det de ønsket å sette fokus på i Ludvigsen-utvalget, og ikke minst hvordan lærere og skoleledere kan arbeide med de kunnskapselementene som ligger i fagfornyelsen, og ikke minst knytte det til forskning. Så altså neste uke, to store arrangementer fra FIX sin side, både et webinar samme tid 14.30 til klokken 15.30, 22. november, og så en faglig frokost på Blindern
i vårt fine sorte universitetsbibliotek på et rom som heter Linken, opp trappa og inn døra. Og der treffer dere altså blant annet Sten Ludvigsen, som skal holde et foredrag knyttet til fagfornyelsen og Ludvigsen-utvalget som var for noen år siden. Med det så ønsker vi takk for i dag. Takk til alle som bidro på dette, enten det var at de var i Norge eller satt i utlandet som du gjorde, Thomas. Og så håper vi dere som fulgte med synes at dette var interessant. Og så får dere her en liten påminnelse også om hva som er neste gang. Og med det så sier vi takk for oss.